Det er sikkert mange som har planer om en kinotur i høstferien. En av filmene som går er jo siste film i trilogien om Knerten. Stemmo bak Knerten og regissør i første filmen, Åsleik Engmark, velkommen. Takk. Du, hvordan er det å liksom sette til livet Stemmo til Knerten? Det har vært veldig fint, fordi jeg har hørt ham som barn gjennom Anne-Cath. Vestlis stemme i radioen, og hadde mange tanker om ham, men da å gjøre Knerten til en person for barn i et filmunivers i år to, eller det tredje årtusen, er vel inne i, er vi ikke det? Det har vært veldig spennende og flott og rart, og nå har vi på en måte funnet en måte han er på. Og det var sånn han ble. I løpet av tre filmer. Ja, sant. Altså, de stemmer, for det er ikke mye, altså Knerten og de stemmer er ganske så lik. Ja, det er jo like. Det er min stemme jeg bruker til Knerten, men det er jo hans hode. Kanskje, så stemmen oppfører seg litt annerledes, fordi det er Knerten som tenker og Knerten som snakker. Men ellers er det ikke så veldig stor forskjell på. Vi har skrudd den litt opp, men det er ikke mye. Nei. Nå ser det ut som at Knerten her er blitt en yngling blant den yngste garde igjen. Ja. Da var det jo på 60- og 70-tallet, i hvert fall. Hva tenker du om det da? Jeg synes det er fantastisk at vi har laget film bygget på norske historier, en norsk forfatter, barnebokforfatter, og at det har blitt en stor suksess i Norge. Ikke minst at det er animasjonsfilm, da. For de store animasjonsfilmene, de er amerikanske stort sett, og blir liksom farsotter i Norge, mens at det nå har gått tre filmer på rad med Knerten, som barn og voksne har likt, det synes jeg er fantastisk gøy å få lov til å være med på, rett og slett. Så det er jo et stort kommersielt løft dette her, men det er gøy at det er norsk, synes jeg er kjempefint. Og du har jo dubba ganske mange tegnefilmer tidligere, og dette her er jo noe helt annet. Ja, altså dubbing er noe annet, for jeg har hatt stemme på masse Disney-filmer, men da kommer det en ferdig film fra USA med en engelsk stemme, og så skal man lage en norsk stemme på det og få det til å bli helt likt, og få det til å, ja, få figuren til å få et norsk hode, da. Mens når man lager en stemme fra grunnen av, så spiller man først inn live action, altså de levende scenene, og så legger jeg på mine replikker og spiller mot disse menneskene. Noen ganger så legger jeg altså replikkene før de faktisk spiller inn scenene. Og når vi da er fornøyd med mine replikker, regissøren og jeg, så først begynner jeg å animere etter min stemme, så jeg kommer før animasjonen, og det liker jeg veldig godt. Så det man ser av animasjonen, det hadde ikke blitt sånn hvis det ikke hadde vært meg, så det liker jeg. Nei, sant. Altså derfor så er ikke det bare du som stemmer til Knerten, altså Knerten er litt deg også da, eller? Ja, kanskje ikke så veldig, men litt grann er han selvfølgelig. Litt grann er han det. Men han er også litt regissørene. Nå hadde jeg regien på den første, og så har det vært to regissører til. Og de har også laget sitt preg på Knerten, så Knerten har ikke utviklet seg bare i midthoden, har utviklet seg et par andres hoder også. Knerten, første filmen, Knerten gifter seg, andre filmen, var sett av 800 000 nordmenn. Tilsammen de to, ja. Ja, pluss en del utlendinger selvsagt. Ja. Og så kom den siste nå for 14 dager siden. Ja. Det er ganske mange som har sett den da. Ja, jeg vet ikke hvor mange som har sett den, men det er jo en haug med folk som har sett den allerede. Ja, hva tenker du om at såpass mange har sett de tre filmene totalt allerede? Jeg synes det er kjempegøy. På den første filmen så tok jo foreldrene med seg barna for å se på filmen, for dette var en historie de visste om. Mens allerede til andre film så var det barna som tok med seg foreldrene på kino for at de skulle se på den neste filmen. Ja. Så det har blitt en renessanse for et norsk eventyr. Det synes jeg er kjempegøy å få an på. Er det litt av suksessfaktoren, dette med foreldre og barn i samme film? Ja, ja da. Det er klart at her er det tre generasjoner som har hørt historiene nå da. Og det at man også lager film hvor både voksne og barn kan ha det greit å sitte og se på, det er litt viktig. At barna ser at mor og far også koser seg når de ser på film, at de ikke bare sitter og sover, det er litt bra. Og at det er Anne-Cath. Vestlis som står bak historien, da er vel en suksessfaktor. Ja, det er viktig det, tror jeg. At det er en norsk historie, en norsk respektert forfatter som har gjort det, det er bra. At det var i Norge, da er noe en ting, men at utlandet har tatt så veldig godt imot filmene. Ja, de har det altså. Nå har de første filmene vært vist veldig mye på festivaler rundt omkring i verden. Og den første filmen, det er den jeg kjenner best til, den har blitt solgt til en masse land. Og en ting er å være på festival, men å bli solgt fordi den skal gå på kino, det er ikke gjort i en håndvending, for det er ikke sikkert at folk tror at den kan selge i utlandet, men det er veldig mange som
veldig mange som tror at denne filmen er noe for deres barn og foreldre også, så det er kjempegøy altså. Mm. Så den gikk i Tyskland i sommer, og så da var jeg veldig, veldig stolt, rett og slett. Mm. Det er helt sikkert. Nå er det jo sånn at det er jo ikke alle som har sett filmen, men vi må nett unna oss en liten smakebete av den siste. Ja, vi må nesten det. Jeg skal gjøre det. Jeg har deg, og du har meg. Som jeg skulle sagt. Sagt det selv! Vi skal aldri leke med noen andre! Æresord. Æresord. Men vet du hva, lillebror? Jeg har et oppdrag til deg. Kunne du gått på posten og hentet denne pakken her for meg? Et oppdrag? Aha! Det er kanskje noe for oss! Ai! Ai, sånn. Det var noe sånn grus akkurat der jeg stod, så jeg glei litt grann bare. Og... Du! Skal du dytte da, eller nå er det bare jeg som jobber her? Kom igjen da! Og... Vet du, jeg tror jeg forstod av nesa, tror jeg. Og lillebror, se den der lille pakka der, da. Trenger ikke dytten engang. Åh! Den er fin! Vet du hva? Jeg liker ikke økser, lillebror. Du, han er jo egentlig veldig ulike, eller de ulike de tre filmene. Ja, de er det. Ja. Jeg vet ikke riktig om jeg skal si hva som er ulike med det, men det er jo tre ulike regissører som har laget dem. Mm. Og dermed blir det litt forskjellige, og så utvikler det seg. Vi startet med å lage den første filmen, så var det mulig å lage en Knerten-film, og så fikk vi til det. Og så har man da... Man har kommet lettere til animasjonen etterpå og kunnet utvikle den. Mm. Og nå har jo både Caroline kommet, og... Det er vel ikke noen hemmelighet at de får en liten knert til. Ikke sant? Så det skjer jo mye, og Adrian som spiller lillebror blir eldre. Så det universet utvikler seg, det er veldig gøy. Altså, det lever litt sånn sitt eget liv. Mm. Men så er det jo sagt også at dette her er den definitivt siste filmen, men jeg har hørt. Ja, det er vel kanskje... Det er nok den siste filmen til Adrian. Det er det, for han begynner å bli litt stor. Men det er laget 8 bøker om Knerten, mm-hmm. Så muligheten for at det kommer flere filmer om noen år, den er absolutt til stede. Mm. Og så trenger de vel stemmoder videre, kanskje også? Det kan jo hende at de spør meg da om jeg vil være med litt til. Det kan være. Ja, for du har jo drevet med dette nå i 5 år. Ja, fra vi begynte å lage den første, så har det vel gått en 5 års tid, ja, tror jeg. Ja, og da er det vel litt vemodig å si farvel til Knerten-familien, kanskje? Nei, vet du, dette her kommer til å leve så lenge. Nå... Jeg laget stemmen til Timon i Løvenes konge i 1994, nå kom tredje versjonen, og det er altså da 17 år etterpå, så jeg tror jeg kommer til å leve med dette her veldig, veldig lenge, enten jeg vil eller ikke, så jeg tror, det er ikke så veldig vemodig, jeg vet at det skal henge ved en god stund til. Mm. Er det greit, synes du, at du er blitt Knerten? Bare senest ut i gangen her nå, så var det noen som sa at det der er Knerten. Ja, ja, det er klart at det er man vant til som skuespiller, at folk tror at du er den. At de tror jeg er en stemme, det er liksom, ja, ja, så tror de det da. Det må de gjerne få lov til å tro. Mm. Men det gjør meg ikke noe. Det er hyggelig å bli assosiert med Knerten, men jeg er jo ikke Knerten. Jeg er han som har laget stemmen til Knerten. Dette er Knerten. Eller dette er en lekedukke som ligner på Knerten. Ja. Så Knerten er ikke meg, Knerten er Knerten. Og det finnes mange av de lekedukkene, for det er jo blitt... Ja, ja. Et hav av knerter rundt omkring. Et voldsomt rush på sånne ting. Mm, okay. Men det er litt tøft at det er norsk. At det er norsk og ikke, at det ikke er en Disney-figur. Og at ikke penger går til USA, men at det går til Norge, det synes jeg er litt tøft. Ja, og at det er helt greit at det er blitt fantasivennene. Ja, ja, ja. Og så er det jo faktisk også en reklamerer jeg for. Jeg kjenner den jeg reklamerer jeg for. Ja, ja, okay, ja. Det skal jeg ikke gjøre. Men det er litt ordentlig at det er ikke noe batteri igjen. Du kan ikke oppgradere den. Nei. Det er bare en pinne. Det synes jeg er litt fint. Det er flott. Du, av en eller annen merkelig grunn så tenker jeg at du synes det er gøy å leke med helium. Helium? Ja. Jeg er usikker. Du har ikke gjort det. Jeg kjenner jo til heliumens egenskaper når det gjelder å snakke med helium, ja. Ja. Det er kanskje det jeg ser så barnslig. Jeg må bare si tusen takk for at du kom, og så får du si lykke til da videre med mulige andre Knerten-filmer. Takk for det.